1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nie wieder ein Ballon wieder. Velkommen til en ny episode. I dag skal vi gå gjennom de nye tingene, juletingene vi har kjøpt. Og så skal vi også pynte leiligheten til jul. Jeg vet ikke hvor mye dere ser av ting her. Ser dere ting? Nei, sikkert ikke. Men i hvert fall, vi kan begynne med sånne små ting. Vi har kjøpt lys. Vi har kjøpt to av den. Og to av den. Og så... Og så har vi kjøpt en boks med 38 meter med hvite julelyspærer. Det skal da på juletreet vårt. Så jeg spent på hvordan det kommer til å se ut. Apropos juletreet. Vi har kjøpt to bokser med julekuler. Det er da sølle og røde julekuler i litt forskjellige størrelser, faktisk. Og så har vi kjøpt en nisse. Vi kjøpte en nisse. Den ser sånn ut. Stilige greier. Det er noe inni. I pophullet. Jeg skal bare fingre hullet litt, sånn. Ja, det var bare en sånn strekkode. Og så, oppi her, skal vi se. Så har vi kjøpt noen... Det er jo egentlig sånn... Er det bordbrikker? Ja, det er bordbrikker egentlig. Men vi skal bruke det som slags sånn litt liten duk. Og så... har vi kjøpt nye pepperkakeformer, nisselue, det er sikkert litt vanskelig å se, stjerneskudd, og man rekker ikke å fokusere før jeg er ærlig, og så en julesak. Så der skal vi bakke pepperkaker av senere. Og så har vi kjøpt skumnisser. Det var tilbud på skumnisser på Clas Ohlson. Egentlig det aller meste her vi har kjøpt er fra Clas Ohlson. Noen ting er fra Hunkemølla, holdt jeg på å si. Jeg mener Lagerhaus. Hunkemølla er jo en undertøysbutikk. Jeg mikser de to navnene hele tiden av en eller annen syk grunn. Men det var 99 kroner for en eske, men det var 2 for 3. Nei, 3 for 2. 3 for 2 er jo grådig dyrt. Nei. 2 for 3 er dyrt. 2 for 3 er jo grådig dyrt, men 3 for 2 er jo ganske greit. Det er da 33,33% rabatt. Så, digg. Og så har vi det siste, og det er... Hallo. Åh.
plastikk juletre. Vi liker å pynte juletreet litt tidlig. Fun facts om juletreet er jo at jeg liker jo å pynte juletreet 1. desember, og det er en sånn greie som jeg alltid har gjort siden jeg bodde alene. Og det er en sånn tradisjon som jeg har fått fra min bestemor. Hun pyntet alltid og satt opp juletrærene sine 1. desember. Det er veldig tidlig på julen da. Og så, men Stine, fruen, hun har jo alltid pyntet juletreet lille julaften. Så vi har gått på et sånt kompromiss her, at 12. desember, som er dag på midten, da skal vi pynte juletreet, så da skal vi pakke det ut. Vi skal ikke pakke det ut helt enda, det gidder ikke vi. Men det vi skal gjøre nå, det er at nå skal vi pynte til jul. Velkommen til slutten, hvis det går an å si. Vi skal åpne vår julekalender før vi avslutter. Og da er vi på luke number quattro, altså fire. Det er bare å åpne her. Det er bare å åpne. Skal vi se. Vi må selvfølgelig skrape, og da har jeg vår trusty julebrus åpner. Vi har fått 2,50, en 2,000 og en 10,000, og et reinsdyr. Hjelper oss ikke, vi trenger 1 000 000 kroner, og da må vi ha nisse. 12 nisser må vi ha. Vi har ikke fått den eneste nisse enda, så det er jo fantastisk. Men, det er 20 luker igjen, så hvem vet? Kanskje det blir nysse neste gang. Tusen takk for at dere så på der ute. Husk å kna på julebjellet til YouTube. Husk å kos med tommelen. Og husk å være snill med nissekonene. God jul for helsikken. Let us go and fill all the little children's hearts with joy. Rudolph, my dear.